So now let's snack a little on economic order quantity. Idem der prøve å balansere kostnader for hverleger mot kostnader og ikke hverleger. Vi skal se det på en andre måte. Hver gang du lager så når du lager, du har eller kost via snakken. Og når du lager ikke, det mener at hver gang du skal kjøpe på nytt. Ok? Så, veldig enkelt. Du trenger en hammer. Eller du har hammer på hylle, så der det er kapitalkostnad. Ok, lager plass og videre. Eller du skal kjøpe den hammer. Så det mener at hvis du skal kjøpe hammer, du må se med sjefen om du kan kjøpe det. Du må ta din bil, du må ringe til leverandør og så. Og den hele tiden, det er kostnad. Ok, så vi forstår hva mener med å balansere kostnader og ha ved å ha lager, mot kostnader ved å ikke ha lager. Det vi snakker om til. Så, som vi har allerede diskutert på den introduksjonen, den andre delen av introduksjonen, ideen det er global optimering. Det er å minimere hele kostnader, total kostnader. Ikke prøv å gjøre ideen blir, hvis du prøver å kutte lager, og du tenker på hva skal skje på produksjonen, der du skal gå på en veldig høy kostnad. Ok? Så, spørsmålet, hvis vi går tilbake på den ideen at vi har to ting. Første ting var penger som sover på hylle, og på andre ting å kaste arbeid og tid for å kjøpe hver gang en hammer i stedet å kjøpe ti med en gang. Ti hammer sammen. Så vi forstår at det er to kostnader. Så spørsmålet om det, det er å vite hvor mye som skal kjøpes inn hver gang. Ok, så hvis vi kjøper hver gang, vi har ingen lager og vi kjøper hver gang, da vi betaler mye tid, arbeidstid, for å gå til leverandør og hente for å hente utstyr, også levetid for eksempel, ledetid for eksempel. Det er en kostnad. Den andre kostnad er vi har kjøpt flere hammer med en hver gang, og da vi har 100 lammer som venter på hullet, og da det koster mye kapitalkostnader også. Så spørsmålet er, hvor mye kjøpte vi hver gang? Så hvis vi kjøpte akkurat hva vi trenger, vi går ikke så ofte, vi bestiller ikke så ofte nye mer, og vi har ikke så for mange mer på hullet. Så, på en siste måte, som vi har sagt at fra vi så at vi er uavhengig i etterspørsel, og vi bygger avhengig i etterspørsel. Vi bygger produksjon, planlegging fra uavhengig i etterspørsel. Så, hvis vi arbeider på jobshop, serie, procedure, process, eller ikke continue le process mais semble bon store série veldig store série spørsmål kan alt lik og fin ut hvor stor production série må kjøres. Ok, fordi du skal ha lager og råvar. Ok, så du vet at du har en uavhengig etterspørsel, du bygger da din production plan, og i din production plan, du har noen innkjøp av råvarer. Så hvis du bestemmer den riktige produksjonsserie, du skal også bestemme den riktige størrelse for lager. Jeg skal prøve å gjøre det en gang til for å sjekke at vi forstår bra. Vi har en
two Kusnad. First Kusnad, they are war fle Feldestur Lager. Den andere Kusnad, they are au Schöpfwehrgang du Trengenuka. Som är väldigt ueffektiv. Så vi förstår bra att det är lik och tänker på hur mycket ska köpas in varje gång. För visst, du bestämmer att du köper 200 hamar, du vet hur stor blir din lager och du vet också hur ofta du ska köpa in. Okej? Okay? Och som vi vet att från en kundöterspörsel, vi har byggt hela production plan. Vi kan också bestämma per production série, hur stor blir production série. Vi kan också bestämma alla lager som blir för production, in production, okay, tillkopplingslager och efterproduktion. Förstår den? Det är den viktigaste delen. Visst, det är spörsmålet, bara skriva det på forum. Så, jag ska förklara det en gång till med mer detalj i EOQ-modellen. Så EOQ-modellen är innehåller två basiskostnader. Ordre kostnader. Det är ett kostnader för att beställa. Vi har en kontinu. Det är alla poäng där. Så, om du vill köpa ett amar, eller 2000 amar, det är akkurat samma tid. Du ringer till leverandör, c'est att du vill ha 2000 amar, eller en, det samma. Du kör på hos leverandörs deras, eller du får någon för transport för leverera det. Och där är du en kost. Eller samma kost, oavsett av hur mycket du har beställt. Du beställt en eller tid, det är samma tid för att ringa till leverandör och för att få utstyret. Ok? Vi ska notera den S. Varför S? För det på engelsk, vi heter det setup cost. Ordre kostnad, setup cost. För den kostnad kan också bli tänkt för att starta upp en ny serie. Ok? Så vi setup, vi startar upp en maskin för att producera en serie. Där är det samma idé. Okay. Vi startar upp en maskin, vi må visiter på Oscar Sylte, vi må rein eller samla bonne production, slik att kula smakar som ananas brus. Och där vi kan producera. Så där 200 liter, 2000 liter. Så först, vi har en setup-kostnad som är helt lik en ordre-kostnad. Så utav vi har vanligtvis en lager-kostnader. Vi snackar vanligtvis som en kapital kostnader som är den största delen. Men och som vi bär som en lägerränta. Det är en vanlig metod att göra det. För det är väldigt enkelt. Men som vi såg tidigare, lagerstyrning är väldigt olika kostnader. Som är korrelaterat till kapitalkostnader. Så, men problemen med dessa andra kostnader får det vanskeligt att räkna. Vad kostar utstyret som fosfant? Ok, du har fosfant en eller två, tre, mais vad det kostar du har fosfant en produkt i, mais vad kostar det i förhållande till elelager. Problemen. Vad kostar produkten och det ingår och så. Så det är väldigt vanskeligt att regna
eller andre kost en kapital kostnader som en stor del. Så det blir fungerende som en prosent andel, men vi skal notere den ro uansett, fordi vi kan skrive det som lagerrente ganger lagerkostnad. Men jeg liker best at vi bruker den ro som holding cost på engelsk. Og den er rente, kapitalkostnad pluss eller resten kostnad. Uansett, de appellent des vanskelig å regne. Ok? Så lagerrente er en av de største delene av lagerkostnad, men jeg tror at det er viktig å ikke glemme resten. Så, c'est D, Oli est spécial. Vi skal bli veldig snill, vi er en constant état spécial. Tu es producteur et le titre. Og vår spørsmål å vite ordre størrelse. Så hvis vi husker hva vi har allerede sagt, vi har to kostnader, ordre kostnader, og lagerkostnader. Ok, ordre kostnad, de var S, setup. Så ok, ordre kostnad, eller startup kostnad, eller setup kostnad. Ok, så hvis vi tenker det, det er hvor mange ganger med en etterspørsel D for demand, vi må starte opp maskinen, for eksempel, eller vi må bestille. Ok, vi forstår at hvis vi har en demande av 20 produkter per dag, og vi er bestilt per serie av 200, da vi må nok 40 dager. Og vi må bestilt hver 10 dager. Så det blir ordre kostnad, S, og gange antall ordre per år. Jeg trenger gjøre 20 gjøre en spørsmål av 20 produkter per dag, og jeg bestilt 200, og da er bestillingen. Ok? Så der er det litt forskjell, vi har et årlig etterspørsel, så det er litt, jeg har 200 000, jeg trenger 2000, for eksempel 2000 produkter per år, og da jeg har en ordre størrelse av 20, det er da jeg skal bestille 100 ganger i året. Ok? Vi har forstått hvordan fungerer årlig etterspørsel og ordre størrelse. Det ordre størrelse skriver Q for kvantum. Det er veldig enkelt. Så ordre kostnad, det er setup kostnad, ganger antall av ordre per år. Så, total lager kostnader. Så, vi har allerede lagerkostnader ro. Og vi prøver å som gange gjennomsnitt lagernivå. Så hvis du tenker, der du bestilt og du har Q på hylle. Og da du bruker det, det går alt tomt, og da du bestiller en gang til. Så du har triangel, ikke sant? Triangel med den side som er Q. Så gjennomsnitt, det er Q del per 2. Så der har vi to kostnader. En som er ordre kostnad, setup gange antall ordre per år. Veldig enkelt. For å regne antall ordre per år, du tar årlig etterspørsel, og du deler per ordre størrelse. Og etterpå vi har lagerkostnader,
vision där, vi skriver det H. Och därpå vi har en genomsnittlig längdnivå av Q delta 2. För det vi har triangel hela tiden. Och där vi kan skriva att längden Cosnider är lik till rho gånger 2 del, Q delta 2. Så, nu vi må alltid fokusera på logistik på total Cosnader. Väldigt enkelt. So, total Cosnader of a lager, their first in-shop Cosnader, et après their in-shop Cosnader et leur production Cosnader. Jusqu'à t'as dit en so. Via in-shop Cosnader, ordre Cosnader ou lager old Cosnader. So, they can be, if you can think de, beskrive de pour tout moteur. So, there, pour den moteur skrive de, du ar en lager, un rein lager ou par exemple, tu as une boutique, tu as shop de choule. Tu as donc, tu as so in shop de Kusnader, va coste choule per stick. Tu as ordre Kusnader, vous l'entide du bruc foro faux, foro ring, foro ring til les vendeurs. Ou tu as, pour dar, pour siste, tu as va les costes d'ail ou à tout notre choule, iboutiken, va coste laïe, va coste strum, on s'en dire. So, ok. Mais du coup, nous sommes en production motin, du c'est à total cosnader, dire production cosnader, ok, plus setup cosnader, c'est ok, des coûts tout un très un kroner per timer au lag stool, des coûts très timer pour au startup machine, vers gang il will start ponit une machine, so des a très timer ganger ganger très un kroner, par exemple. Ou d'art est au pot du ar Kusnader ou ar les stools sont malagres. Ok, so we can think que de son nous on son bar shop de ting et là son nous on son producer ting des alt click des fingers pour bigger data. Un ting sont intéressant au faut tout de e logistique. In shop Kusnader est constante. So we can tell about. Ja, für U7 vaut mieux du lagre product price alik. Vis du lagre tourne et leur tue, du scale U7 faut un chouleur son coste une couleur, par exemple. Ok, so we can tell about. Et après, via sog at lagre custodeur alik. Q rho delta 2 au ordre Cosnader est lié d delta Q gonger S. So total Cosnader d r summon of bigger d'ar a du formule. So on vi bare scrive net et le curve. So d'ar a vu ordre stores quantity quantum quantity d'arvi penger dollar ok so we are beskrivet at holding cost so lager kusnad ok mais ordre stores mer du ar pour lager dire de ok vis de cost une kroner per quadrameter pour lagre un ting, ou vis du tringue femme quadrameter, debli femme gonger dire un vis de tringue barre tout quadrameter. Barre un quadrameter. Ok? Da avi ordre cost, so vi forstuat, men veldes tour ordre stöder du scal bustil vel défaut y aurait. Exemple,
du are an interspecial, only interspecial of two tucson, mais an order of two jusqu'à bustil une rogangueur y aurait. Ok, vertre d'ag. Men vis du bustil un tucson vergang, du scal barre bustil tout gangueur, sur des scal coste vel défaut. So dar vir en vel dé enkel vis via tout enkel function for au beskrive holding cost et leur order cost. Ok. Vis vir summen ar vi tout ar cost som li ligas dar. Ok. Au IOQ a un VLD intéressante property. They are at total cost er minste nor holding cost er little order cost. Viscal show vous le faudrait. Men dar avi accurate total cost. So, back to the basic. So, dar avi total cost formulen, mais lager kusnad ou bestilling et le ordre kusnad. So, vivait at den r minimum nor derivation of total kusnad per q elle est-il nulle. Ok, so dar avi un thing sama velde enkelt, vi already jude pour introduction del tout. Som je derivet pd, je tabot q, au som den del per q, jusqu'al faut gonger tout au minus dar. Ok, de ar ike vil de vi ki de barre foro a dere fouchtour vour comme fra ele formule. So, vi set den del pour andre sidnen, dar, ou da, vis vi your gong q ka fin vi fin ike at ordre kusnad som finis dar et alfnik at lager kusnad. Ok, so nous vi approuved ou minimiser den total kusnad vi a vi font at Lager kusnad dar lik til ordre kusnad. Uansett, vi vil kjenner ordre størrelse so, slik at total kusnad minst, so vi fortsetter og vi finner den formula som finnes der. Okay? Den veldig viktig å huske. Ok, so les things. So, van les vis et os poche la git. Da vis vi e cœur bestilling kusnad. Vis cal bestil mer. Vi fouchtode, vis d'état vel vergang du bestil nou kadear vel de dirt. Du scal bestil mince muli, des meneurs à du scal bestil ganske mange. Pour andre moteur, motsat side, dar a du holding cost eller lager kusnad vis de cost vel de standiert au lager enting du skal lager mins muli deretter du skal chiopte ganske oftest ou ganske fou vergon so dar en q sama vel de smo. Ok, so vi ad jod ganske stor for ranking. Første, vi bruk kontinuerlig tid, og infinit tid også. Ok, vi kan regne, for infinit, vi kan regne, vi ser at årlig etterspørsel del per ordre størrelse, gi oss hvor mange ganger vi bestilt, om vi tenker på en infinitet tid. Fordi hvis vi tenker bare for et år, for eksempel, det kan bli mindre.
viskule bestil te special del per odor stores elictil tu cum a fem i practis vis du teng bar por et ur debli concha bar tu men vis du teng pour un infinite moteur fra idac til the end of the world dar du ga yon set tu dar a de samme du teng ki que per dag du trou at et special ar et le tiden lik ou du ar idag inat idag i elga du a samme et special uan set ok ou da a du nothing summer continually faut dire du ar ik en ordre parce que ça m'écrivait som nul n. Ok, verdad, mouye e bestil, la mouye e que bestil, mouye e producere e que producere. Nah, dar adi que den problem. Ok, da problemen dera o yoshlik at odre størrelse er lik til la grin kostnad. So det er kontinuerlig tid. So etterpå vi kan bare tenke på en var. So vi kan for eksempel se, ok, den leverandør, pour des livrandes, on can shop flere ting. Amar, skruyen, ou verkete kasse. Ou da, yes, ka shop al mengan. Al te, i sametid. So dar, da vi aike schlik ting. Vi tenk en produkt, en andre produkt, et en tredje produkt. Uant set, vi kan bestil di tre forskjellige produkter på samme tid. Så der er det en stor ting. Et spørsmål er kjent. Ja, du kjenner fremtiden. Så hvis du ikke kjenner nummer til flaks, bare si fra. Så der er du kjent alt, og et spørsmål er konstant. Ok? Ikke noe endring i et spørsmål. Samme. Du har ingen ledetid. Det er en constante ou nul. Ok, du bestilt, du faux. Uansett va du bestilt, uansett non du bestilt, du skal faux. Alle tid pour être samme tid. Il y avait une belle destour for ranking. Entreprise est constante, sauf qu'il y a un compte pour rabatteur. Ok, Van Levis, du shopt un potet de cost. Du shopt un kilo potet du cost 15 kroner. Du shopt 10 kilos de ar 30 kroner instead of 1,50 €. Ok, compte sur rabatteur, val de Van Lager Old Kusnader, Lager Kusnad, ar basé pour gjennomsnitt lagernivå. Det er intéressant. Hvis du bygger en lager, om du har bare en var i lageret eller flere, du skal uansett betale samme leie. For eksempel. Og der har du en ting som er ikke som du kan ikke regne lager alle kostnader på gjennomsnitt lager nivå. Autre kostnader er konstant. Ja, selvfølgelig. Hvis du kjøper en ting som en billig ting, en billig vanlig produkt, det er bare koordinator eller produksjonskoordinator som kan kjøpe det. Hvis du må kjøpe en utrolig dyr, der det må være dalier, for eksempel, som bestemte det. Eller, ja, alle, du må ha diskusjon med eller sjefen, eller sjefene, om den er aktuell eller ikke aktuell. Og du har ingen etterbestilling, etterlevering. Ok, bare for. IOQ-formulen. Kjære barna, mange navn. Ja, typisk norsk uttrykk. Så formulen kalles også Wilson, eller Wilson-Harris-formel. Hvorfor det?
Fordi det er Wilson og Harris som beskriver slike formuler først. Det er veldig interessant fordi Harris skrev den formula i 1913, 101 år siden. Så vi kan forstå at det er en veldig kjent. Den er veldig viktig. Hvis vi fortsetter, dere fortsetter å lære det i 100 år etterpå, det mener at det er en ting som er veldig, veldig viktig. Som er en stor som er veldig viktig. Vi kan bruke det at vi er alt som er riktig. Vi er vi har regnet. Alt er riktig. Så det er også en måte, hvis du har en feil i en av de kostnader, du kan få veldig få informasjon. En ting til. Som jeg sa, formulen er mer enn 100 år gammel. Og vi har også sett her før at, at formulen er absolutt teorisk. Et absolutt teorisk formule. Ok, men uansett, så vi har en veldig enkel formule som er veldig teoretisk. Så spørsmålet er, hvorfor fortsetter vi med slike formuler? Fordi den er robust. Ok, så den virker uansett bra. Ok, vi kan bytte litt total kostnadene, vi kan kostnadene. Vi kan øke litt ødrestørrelsen, vi kan gjøre masse ting, men den er en stor informasjon for alle. Fordi den ser du må balansere ordrekostnader og lagerholdskostnader. Ok? Så der er det en stor betydning for oss. Stor informasjon for oss. Stor meninger for oss. Det er den, og det fungerer veldig bra uansett modellen. Uansett, den er veldig teoretisk. Ok, så den er veldig robust. Derfor du fortsetter å lære den. Vi bruker QOQ i forskning i dag for en basis veldig avansert modell. Jeg bruker det i min doktorgrad.